Stavanger, the most beautiful city in this world. I går kom sommeren på snaret sitt til Rogaland. Disse bildene fra Brusand i går. Brusand ligger noen mil sør for Stavanger. I dag så starter været i Stavanger ganske bra, og det skal være bra til langt ut på ettermiddagen. Men sent på ettermiddagen eller kvelden, da trekker det inn regnvær og ja, det var til og med uttrykk for torden, selv om jeg ikke tror det blir noe av det da. Men regn blir det i alle fall, og det skal ikke være noe fint vær de nærmeste dagene. Så det ble halvannen dag med sommer. Det er fremdeles relativt kjøligt i Spania. Ha en riktig, riktig god dag alle sammen, og nyt det som er igjen av været denne dagen. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap! Hedenskap holdt ut! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap holdt ut og utlov veksten til. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade. Sleng ikke gulrot opp meg.